Svindlere bruker ofte muldyr for å skjule sporene sine. De lurer folk til å stille kontoene sine disponible, til å ta imot penger og videresende dem, ofte i flere ledd. Får du for eksempel et jobbtilbud eller et spørsmål fra en nettflørt om å videresende beløp til en ukjent konto, bør du være obs. Muldyr kan faktisk bli straffet for hvitvasking. Så ikke overfør penger du ikke vet hvor skal, eller hvor kommer fra. Ikke vær et muldyr. Tenk, klikk.